Tore Renberg en av våre fremste forfattere. Han har fått blant annet Tarjei Vesaas debutantpris og bokhandlerprisen og P2-lytternes romanpris. Da jeg skulle selge inn til bokhandlerne årets roman, Tollak til Ingeborg, så sa jeg at hvis Tarjei Vesaas hadde stått opp fra de døde og skrevet den boken, så ville han vært stolt. Og det er jo av og til litt pinlig hvis man selger inn for hardt, så jeg var utrolig glad da anmeldelsene kom, og han fikk i hvert fall 3 seksere nesten med en gang. Og den ene anmelderen i VG sa «Herre Jemini Tore» som overskrift. For dette er kanskje en av høstens, eller ikke kanskje, det er en av høstens sterkeste romaner. Nå holder det kanskje Tore, for han lurte på om jeg skulle ha en av mine berømte, litt voldsomme innledninger, og det har jeg nå gjort. Derfor så vil hans redaksjonssjef, Jon Erik Reilly, som er redaksjonssjef her i forlaget, og selv en av Norges ledende forfatter, intervjue ham. Så ta godt imot Tore Renberg og Jon Erik Reilly. Hvor vil du ha meg, Jon Erik? Du skal der. Her, ok. Bra. Ja. Velkommen til Tok med deg regnet, skjønner jeg. Ja. Vi skal snakke om denne boka her. I hvert fall det meste. Og jeg tenkte vi kunne kanskje begynne med Tollak til Ingeborg, heter den. Du står opp en dag, og så står Tollak i hodet ditt på et eller annet tidspunkt. Vet du, ofte står du opp tidlig, og så er det en romanidé, eller en eller annen figur, eller et eller annet sånt. Ja, sånn er det. Hvor begynte han? Jeg har ikke så klart for meg det, Jon Erik, denne gang. Ofte så kan jeg si det. Klart hvor det begynte. Jeg kan si det at det var en dag så skrev jeg et notat om en mann som står foran speil og kjenner at det er noe løst i kjeften, og så spytter han ut en tonn. Faen, så pipler det litt blod, og så kjenner han jernsmak i kjeften, og så oppdager han noe flekk. Hva er dette da? Og så, ok, sant? Og den siste timen kommet, en gammel mann. Og så murrer det og verker i hele systemet, for han har, han bærer på noen hendelser, han bærer på noen historier som må ut. Så det begynte med et sånt notat, men romanen begynner alltid før skrivingen, vet du, Jon Erik. Så det har jeg ikke så klart for meg hvor tid den startet, egentlig. Men den kan, for eksempel, hvis jeg skal gjette, ha startet da Donald Trump vant valget i 2016. Kanskje. Det var en interessant begynnelse. Ja. Hvorfor tenker du på det? Ja, nei da. Det er både flåsete sagt, og et forsøk på presisjon, fordi at jeg har, som så mange andre, grublet mye de senere årene over gulfen eller kløften mellom oss og de. Mellom den demokratiske sinnelaget og prateklassen og oss som forstår verden sånn som dette, og alle de der ute som tenker åpenbart annerledes. Og som for eksempel til vår store skrekk og forbauselse da, nå sier jeg vår, sant? Stemte frem villmannen, barbaren, middelalders menneske. Jeg snakket om mine slektinger, blant annet, så det, ikke sant? Så det, dine slektinger, det er de som har skylda her. Uniten. Ja. Stemte han frem til å vinne valget i 2016, og da fikk vi jo se det. Da fikk vi også en del anledning til å begynne å snakke om det. Hva er det som foregår der ute, som vi ikke har tilgang til, åpenbart, eller forståelse, grunnig nok forståelse for da. Og som handler om at det er masse folk der ute som tenker, men annerledes enn oss. Og som mener, men annerledes enn oss. Og som har valgt å holde kjeft. Og derfor ser vi det ikke. Når vi først møter Tollak, ja, ta det, den scenen du nevnte nå da, med den tanna, så er det en fysisk tilstedeværelse. Altså han opplever noe, ja, og så merker vi at denne mannen er to ting. En, han kommuniserer ikke nødvendigvis så godt med verden, selv om han er alene i den scenen. Ja. Og så skjønner vi også at han, ja, han liker å bruke språket, selv om han er alene. Han er ganske snakkesalig i sitt eget hode. I sitt eget hode, ja, er han det, men han vet jo veldig godt at han ikke har vært det. Altså, jeg tenker at Tollak, han er nærmer seg 80 kanskje, og han vet veldig godt at i sitt liv,
i sine omgivelser i den avsidesliggende dalen i Norge hvor han bor, så har han aldri blitt sett på som en snakkesalig mann. Han har blitt sett på som en sta, kantete, tverr og tause mann. Men inni seg, så er det språk. Her skiller han seg fra det du begynte å snakke om nå, med folk som har funnet frem til et fellesskap ved å stemme frem noen eller finne noen. Ja. En eller annen form for tilhørighet. Ja. Det har egentlig ikke han. Han er ganske alene, bortsett fra én person som bor på denne gården han bor på. Ja. Oddo. Ja, Oddo. Oddo. Og når vi møter Tollak, så er da han, vi vet ganske fort at Ingeborg er borte. Ja. Vi vet at Oddo bor like ved. Ja. Og vi vet også at han venter på datteren og sønnen og skal fortelle dem noe. Ja. Dette er begynnelsen på romanen. Ja. Det er veldig mye her vi ikke kan røpe. Det er en ganske kort roman, men det skjer enormt mye, selv om han stort sett sitter der og venter. Ja. Men hvem er denne Oddo? Oddo, det er en mann som kom til verden med litt mindre håndbagasje. Var det ikke det hun sa? Ikke sant? Ja, det stemmer. Ja, vi er fans av det. Er det for et publikum? De kan hele norsk litteratur, altså. La oss få et sitat fra sagaen nå. Ja, han kom til verden med noe mindre håndbagasje enn oss andre, og Oddo, han har sikkert blitt kalt både tust og bygda tulling, og det så verre er opp gjennom årene, og psykisk utviklingshemmer av en eller annen grad, det forteller ikke om han. Ingen diagnose her som er... Det blir ikke sagt. Noen diagnose. Og han heter egentlig Otto, men det får han ikke til å si. Så jeg ser for meg at han går og øver da, Oddo, tygger på sitt eget navn, sin egen identitet, om du vil. Så det er et portrett av en enkling, kan du si. Som Tollak har tatt til seg. Ja, det er akkurat det jeg skulle Familien si. Familien har tatt til seg. Og vi trenger ikke røpe alt mulig, men det kan jo røpe såpass at det finnes flere grunner til at han er tatt den til seg da. Men det er ganske interessant, for dette er en mann som egentlig ikke... Det kan vi si, at han har elsket Ingeborg høyt. Ja. Dette er jo en jeg-roman, så i den grad vi stoler på ordene til Tollak, så har den store kraften i livet hans, det har vært den store brennende flammen i livet hans, har vært Ingeborg. Det syntes jeg var interessant å skrive om. Altså, Tollak er en voldsmann. Tollak løser konflikter med vold. Han løser konflikter og problemer med å stå. Med å bare stå hardt, eventuelt slå folk ned. Så Tollak er ikke i vår terminologi, godt menneske. Men han har, og det syntes jeg var spennende å skrive om, og han har parallelt med dette et rikt følelsesliv og et rikt kjærlighetsliv da. Som har kommet til uttrykk da han møtte Ingeborg. Som han sier et eller annet sted i romanen, så sier han, da jeg treffet Ingeborg, så ble det ikke noen andre kvinnefolk på meg. Ferdig med den saken. Så, og alt med Tollak er jo sånn. Det er veldig firkant da. Det var herlig å skrive om, faktisk. Ja. Ja, hvorfor var det så moro for deg? Du vet, alt skal være så nyansert i dag. Nå høres ut som Tollak. Ja. Nei, men det var jo... For romanforfatteren da, så er det jo spennende, også hvis du kan klare å gjøre som, du husker Atticus Finch, din landsmann. Ja, han husker Jon Erik, helten i To Kill a Mockingbird av Harper Lee, og den advokaten, dere har jo selvfølgelig lest den også. Ja, ikke sant vel. Det er et berømt sitat da, som er sånn, cirka sånn som dette, at Atticus Finch skal forklare hva det er å være en god advokat, forsvarsadvokat. Jo da, du skal gå og komme inn på innsiden av en annen manns hud, og gå omkring i denne personen og være den. Og det tenker jeg alltid at det er forfatteroppdraget da. Romanforfatteroppdraget han beskriver der. Og når du skal gjøre det med Tollak, så skal jo Tore Renberg, en pyntelig gutt fra middelklassen i Stavanger, født i 1972, inn og være det. Det er utrolig stridige, kjempende hare. Og det er klart det er gøy. Hvis du får lov å le av det, og klart det er interessant. Men trives du også, liker du det å ha, for du tegner opp en ganske liten firkant som du får lov til å bevege deg innenfor. Tross alt da, det er ikke mye han har. Jeg vet ikke om jeg synes han er så liten, vet du. Jeg tenkte ikke på han, men det er mange ting Tollak ikke gjør, for det er sånn som vi ikke kan tillate deg. Ja, og som han ikke kan tillate seg, ja da, og definere det rommet, ja, for all del.
Men er ikke sant? Hvis du tar et eksempel da fra boka, så Tollak, han har skilt seg fra verden. Han har en jækla skilsmisse gående mellom han og verden. Han har sagt nei til alt, og han er en samfunnsfiende, og det fryder nok Tollak, og det har frydet meg også på en måte når jeg skrev om det, sant? Så han tar, han synes det er så mye skit på radio og TV, at da trekker han ut støpselet av veggen, og så tar han radioen og TV med ut i pick-upen, så kjører han ned til bygda, sikkert til elkjøp eller noe sånt, drit, og så kaster han det på trappen foran. Da kan dere bare ha det. Det samme gjør han med aviser. Han drar ned til avis til Bygdabladet, sikkert. Og så stepper han opp på redaktøren sitt kontor, så sier han, jeg sier opp. Den der driten din. Vil faen ikke lese det mer. Sånn, så holder han på. Og fighter mot samfunnet. Jeg synes det var spennende å følge den. En manns helt håpløse, på en måte, kamp mot verden. Og så prøver vi å diskutere, la romanen være en diskusjon for... Vi har vel alle følt på det i det moderne samfunnet, på altså mangelen på frihet, og mangelen på fri vilje, og mangelen på å kunne få lov å velge. Det er jo ikke en problemstilling jeg er fremmed for, fordi om Tollak er ekstreme i dette. Jeg har mange ganger hatt lyst å kvitte meg med hele smarttelefonen, og så ser du at du lever i et samfunn hvor du faktisk ikke kan gjøre det. Og Tollak, jeg kan sukke over dette. Tollak blir rasende. Sant? Ja. Ja. Men et spørsmål da, fordi han... Noe av det som er så flott med romanen, og nå har jeg lest den i forskjellige versjoner som den ble jobbet med, ja. Og to ganger har jeg lest den ferdige. Ja. Hver gang man leser noe sånt, så oppdager man nye ting. Og noe av det imponerende og spennende, synes jeg, er den rikdommen du gir denne figuren. Altså, dette er et menneske som... Selv folk som har kanskje samme forståelse av verden, og som driver med de samme tingene, hvis de tenker sånn, han orker jeg ikke. Ja. Han er for stridig, han er for vanskelig. Mm. Men samtidig så er det noe ved strukturen på den boka, måten er skrevet på, hvor det nesten minner om greske tragedier, sagafortellinger. Mm. Han blir veldig, veldig symbolsk på et vis, da, selv om han er en samtidig person. Ja. Og jeg lurer litt på... denne mannsfiguren. Ja. På hvilken måte handler den om en hel generasjon med menn, eller en maskulinitet generelt? Ja. Nei, det er ikke sånn at jeg ikke har tenkt på det, altså. Jeg skal være veldig forsiktig med å generalisere for hardt, men ja, for å si det sånn, da, jeg følte jo ganske tidlig da jeg skrev at jeg hadde tak i noe arketypisk her. Og det er jo ofte noe jeg er på jakt etter det legendariske, arketypiske, det som gjør at vi kjenner dette igjen, og det spesifikke særegne. Når du kan få det til å gå sammen i en karakter, så kjenner jeg i hvert fall denne forfatteren ofte at, ok, nå begynner det å bli interessant her, ikke sant? Og med det mener jeg kanskje å si at denne mannsfiguren her, stae, steile, rasende, og sånn, jeg har sett en god del av de. Ikke sant? Og som mann selv, jeg er jo 48 år, så har jeg grublet en del på hva det er i oss menn som er så vrangt. Ikke sant? Hvorfor er det noe sånn vrangt og lite vennligt inni vennlige meg? ikke sant? Som jeg av og til tenker på som spesifikt maskulint. Og så lurer jeg på, er det kultur? Er det kulturen som har skapt dette? Eller er det noe jeg aldri kan bli kvitt. I sommer leste jeg en strålende norsk roman som jeg aldri hadde lest før, fra 30-tallet, som heter Det store spillet, av nevnte Tarjei Vesaas, som er en sånn ikonisk beskrivelse av den tause bygdakulturen. Og der beskriver dette romanen om Per Bufast, odelsgutten som ble fortalt av far sin at du skal være på Bufast all din tid. Ja. Og så der beskrives far til Per Bufast som en sånn kar som bare stabber rundt omkring på jordet og graver og graver og jobber og sier nesten ingenting. Og når han åpner munnen, så var det et jordmæl som kom ut, skriver Vesaas. Og så leste jeg den romanen i sommer, og da hadde jeg jo skrevet den i 2 år. Så tenkte jeg at her er jeg i det minste i dialog med den typen mannfolk da. Vesaas har også den evnen til å ta noe veldig gjenkjennelig, gjør det om til noe veldig
symbolsk og stort da. Ja. Selv om det ikke blir svært. Det, altså, jeg tenker jo aldri på symboler, men jeg vet at de finnes. Og vet at folk opplever sånn, men jeg tenker aldri sånn når jeg skriver. Da tenker jeg kun på den karakteren, og denne karakteren, eller de karakterene sitt spesifikke liv. Og hvis det vokser til noe arketypisk, flott, liksom. Men tilbake til dette, vi kalte det maskuline, for en annen side av dette, han er veldig god med, nevene, med hendene. Ja. Han kan, altså, dette er en mann som kan bygge ting og, sånn. Ja, han har jo drevet sagbruk i hele livet sitt. Ja. Så han er på en måte også en representant for side ved det norske samfunnet. Som da, altså, han klager jo over at man skal ha en sånn sibirsk lerk, eller hva det er for noe. Ja, ja. Skal ha det, ja. Han sier det, nå skal de ha sånn tørt latvisk tømmer, så sprekker opp bare du ser på det. Ja. Så da blir spørsmålet, altså, du nevnte jo Trump, og vi nevnte dette med maskulinitet, men det handler jo veldig så mye om et samfunn i endring som kanskje ikke har plass til en sånn som Tollak. Ja, det har du helt rett i. Og det har jeg grublet mye på. Det synes jeg er forferdelig interessant reise i privatlivet, rett og slett, og i skildret her, da, for eksempel i denne boka i litteraturen. Når forandringen blir store i samfunnet, og du har vokst opp i dette samfunnet, så blir forandringen kolossal. Hvor mye kan liksom samfunnet kreve av forandring av et lite menneske? Og hvor tid er det dette mennesket har lov til å si, nei, nå klarer jeg faktisk ikke mer. Jeg beklager så mye. Og det synes jeg er et enormt interessant, både et interessant filosofisk spørsmål og et praktisk spørsmål, ikke sant? Har du lov til å bare si, nei, hit, men ikke lenger. Vær så god. Og ofte så synes jeg, hvis jeg ser på mor mi sin generasjon, da hun blir 80 neste år, og når jeg ser henne skal betale med de der helsingens appene på en parkeringsautomat, så ser jeg at mamma blir nervøse. Og så tenker jeg, ikke ta mor mi da! Ikke køtt med mor mi da! La noen mamma være i fred! Sant? Hold opp med det der! Kan hun få lov å leve sånn så hun blir jæklig? Ja, da fader hun. Så de emosjonene er reelle, da, tenker jeg. Ja. Denne boka merker vi i forlaget. Det har blitt en sånn snakk. Dette er en bok som folk kommer til oss. Vi får tekstmelding, det gjør vi med mange bøker. Men vi merker at det er et eller annet med Tollak til Ingeborg som virkelig engasjerer folk på en måte. Hvor forfatteren jeg kanskje ikke tenkte ville like den, eller kanskje ikke har lest så mye av deg. Hvis vi kommer og sier, den er Tollak til Ingeborg, den er helt fantastisk, den klarer ikke jeg slutte å tenke på. Hvis du skal reflektere over da hvorfor dette skjer med akkurat denne boka. Ja. Tror du det skyldes til deg samfunnsmessige? Ja, det synes jeg... God bok er god bok. Ja, men, god Brikt Jensen. Nå skal du høre. Det var Knut som var Brikt Jensen. Ja. Det synes jeg er et vanskelig spørsmål å svare på, Jon Erik. Det er flatterende og hyggeligt, og du har jobbet i 2 år eller et eller annet, så det er gøy. Ferdig med det. Men det er vanskelig å si, liksom, sitte der og være sin egen sånn. Men hvis jeg må gjette da, så er det at den boka har klart å huke tak i en sånn en karakter som kjennes akutte og gjenkjennelige, og som på en eller annen måte driver seg, står og er en representant for akkurat det du sier, det samfunnet som har reist, som reiser fra oss. Og så tipper jeg at den, nå det vi ikke skal røpe her i dag, er bevegende. Jeg tipper at det, alt som har med Ingeborg og han å gjøre, er berørende. Det vi ikke skal røpe. Ja. Jeg ble intervjuet av Vigdis Hjort for noen uker siden. Hun startet hele intervjuet med røpe alt. Ja. Alt i ho. Som har kommet ut før filmen. Ja, nå kommer de og de skal dø. Og, ja. Neida, det synes jeg er et vanskelig spørsmål å svare på. Og min helt naturlige blyghet tilser at jeg ikke kan gå inn der. Nei. Nå får vi gå inn et annet sted. Ja. Du har ikke ropt høyt om det, men du har vært forfatter i 25 år i år. Ja, faktisk. Og når jeg satt og leste denne boka om igjen i dag, så tenkte jeg, altså, hva er forbindelsene til mye av det andre som du har skrevet? Og på en måte er dette en slags stand-alone, eller kanskje en parallell tekst til en som heter Du er så lys. Ja. De har noen fellestrekk. Ja. Men en ting som går igjen i mange av dine bøker er, enten som bifigurer eller hovedpersoner, er disse vitalistiske mennene som bare som sier noe. Ja. Nå. Ja. Og Rudi i Texas-bøkene, og Helge i... Helge Ombo. Ja. Og hvis man går helt tilbake til de veldig tidlige, så er det Kjære Anne Fremvang i Matriarkat.
Hvor kommer det der fra, og hvorfor? Ja. Ja. Jeg kan svare på to måter der. Det ene må være litt personlig, at jeg er selv en person med ganske mye sånn trøkk i meg. Ja. Jeg merker det. Ja, og det har jeg prøvd, jeg prøver å holde det nede. Mamma har sagt nå, rolig, men jeg får ikke helt til alt det. Så det er en karakter jeg kjenner. Jeg har et sånn elektrisk grunntone, sant? Og jeg kan fly ganske høyt innimellom. Så det er en karakter jeg kjenner og liker å utforske i veldig ulike. Du nevnte disse her, altså Helge Ombo, det er en ung venstre-radikale gutt på gymnasiet. Rudi er en ADHD-kriminell uten noe særlig skolegang, og Tollak er en, så de er gamle mann, så jeg finner den, det lunne kan du finne i veldig ulike steder, og så kjenner jeg at jeg har et slags grep om det. Og så et annet svar er jo at det rett og slett er, det er jo jækla fint å ha i, noe så enkelt som dette, Jon Erik, i en roman da, så er det veldig, veldig bra å ha sånne motorer gående, som bare fosser gjennom. Det er storm, og det er snø, og det er ild, og det er vann, og der kommer denne karakteren bare. Sant? Det setter jo veldig mye i sving da. Så det er disse folkene som har sverd i stedet for hender. Det var veldig, veldig moro å lese, og det er kanskje det største kjennetegnet ved den romanen, at man klarer rett og slett ikke å legge den fra seg, selv om man har lest den flere ganger før. Ja, det er kjekt. Det er jo en roman om sorg, men må jo si det. Ja, på hvilken måte? Klarer du å si det uten å gå for langt? Vi nærmer oss slutten. Ja, det kan jeg si uten å gå for langt, for hele denne situasjonen er jo en mann som sitter og savner kona si. Livet har mistet dem. Sånn er det med oss mennesker. Han har mistet mening. Det var hun han hadde knyttet seg til. Hun han hadde bygd alt rundt. Og så har han mistet henne. Og nå sitter han og sørger. Og har en god del ting som må ut. Så hele romanen er, for meg da, en sorg. En rasende sorgberetning. Ja. Sorg over tiden så du har levd i. Sorg over livet ditt. Vi må avslutte her, men det var et ord jeg ville bare spørre deg om. Ja. I og med at vi nevnte tragedier og ikke minst sagelitteraturen, jeg kunne også nevnt eventyr. Jeg skrev bare skjebnen, spørsmålstegn. Fordi det er noe med måten Tollak forholder seg til verden på, som om den ikke kunne vært annerledes, som man skulle ønske det. Ja. Hva er Tollaks verdensbilde? Det gjelder da hvordan livet kan utvikle seg. Ja, du. Tollak er en naturens mann, så han vil nok være en som tror på ubendige, evige krefter. Du nevnte sagalitteraturen der, og det er jo ikke sånn at jeg ikke har tenkt på den mens jeg skrev den boken da. Det kan du jo si. Så han er jo en mann som tror på, ja, kall det skjebne, vanskelig ord å forholde seg til i vår tid, synes jeg, men han tror på evige bestanddeler. Og han har et firkantet syn på livet, men det er også et lyrisk syn på det. Ja, på hvilken måte? Fordi når du tror på evige størrelser, sånn som Tollak gjør, hevn, kjærlighet, så kommer det mye skjønnhet da. Da kommer det også et lyrisk drag over det. Sånn jeg ser det. Ja, vanskelig spørsmål du hadde der, Jon Erik, synes jeg. Ja. Vi er i alle fall veldig glad for å få lov til å gi ut denne boka. Takk. Tollak til Ingeborg, og tusen takk for praten, Tore. Takk, Jon Erik. Ja.